Hei. Hei da. Hvor er vi nå? Nå er vi på Hundsund ungdomsskole I Bærum. Og hva heter du? Thomas Johansson heter jeg. Og dere skal nå begynne å bruke mobilskole i e-learning. Yes, fra og med I dag så vi I gang. Vi skal bruke det til, altså, vi har hatt utfordring at foreldre ikke møter opp til utviklingssamtaler. Mm. Og det tenker vi at det kan mobilskole hjelpe oss med. Mm. Så vi håper at foreldrene, altså de trenger kanskje bare den påminnelsen. De jo veldig ivrige på å følge opp elevene, men det kanskje ofte at de glemmer det travel hverdag eller noe sånt. Så ja. Kunne minne dem på det. Mm. Hva du spent på med tanke på at dere skal begynne å bruke mobilskole fra I dag? Det blir spennende å se hvilken effekt det har da. Mm. Og vi har jo også lagt inn sånn at vi kan sende sms til elever da. Det blir litt spennende å se hvordan de reagerer når de får sms fra lærerne om at de må huske ting de har glemt eller bibliotekbøker, at bibliotekaren sender ut en påminnelse og sånt, og hvilken effekt det har. Mm. Så jeg håper å få god kommunikasjon. Mm. Da får vi komme tilbake om noen uker og høre hvordan det har gått. Det blir spennende.